Det var alt vi hadde i denne sendingen, og nå setter vi over til Majas talkshow. Hei og velkommen tilbake. Jeg sitter her nå med Stine, som tidligere i høst har gitt ut en film. Fortell om hvordan det har vært. Vi la ut en video på YouTube for moro skyld, som endte seg opp med å få veldig mye oppmerksomhet. Det resulterte i at God Morgen Norge hyret oss inn til å danse live på taket der. Veldig gøy. Ja, du har jo også fått tilbud om å være med på Skal vi danse. Er det noe du vurderer? Nei, det er jo veldig fristende da, så jeg må jo nesten se om jeg har tid. Ja. Se om du har tid, vet du, det er et meget godt svar. Nå setter vi over til studio og sier takk for oss her på med hos Majas talkshow. Hei, velkommen til BarnTV. I dag skal vi bare snakke om hyggelige ting. Sommerfugler, regnbuer, såpebobler, barnekos, uti... Nei, det blir ikke så hyggelig likevel. Nå skal vi bare snakke om regn og død og begravelse, krig. Det er veldig tungt. Jeg tror kanskje jeg må gå nå. Nei, da, det er så bra. Deilig å være ute i dag. Vi skal hygge oss. Det skal være piknik og deilig grønt gress. Herlig vær. Alt blir bra. Nei, det blir ikke bra likevel. Det kommer til å regne, og det blir gjørmete, og det blir veldig slitsomt, og kanskje vi må ta på gummistøvler og regnklær, og jeg vet ikke om vi kommer oss hjem. Nei, det blir bra likevel. Det blir meldt sol og deilig, deilig badevær.